Oh. Aber. Deilig, deilig. Alright, alright. Skal vi se. Ja. Her står jeg, vet du. Nå er vi tilbake med nok en ny sykkel. I dag så kjører jeg på min nye EXC. 450 EXC 60s 2021 modell. Jeg har ikke vist den på YouTube nå. Jeg har vært ekstremt dårlig på YouTube i år. Den har jeg kjøpt i oktober fra Stord Speedshop. Selveste Glenn Vasnes Gnagsår kom og leverte den hjem på døra til meg. Utrolig kult. Så jeg har hatt den siden oktober. Nesten ikke fått kjørt noen ting. Men her er den. Det er litt sånn Frankenstein-plastikk nå. Jeg har en ny svart plast liggende. Svingeren beskytter har jeg liggende. Ellers har jeg satt på en Leovins Evo X3-potte. Kjøpt på Alf Grorud Motor, agm.no. Der får du tak i sånne. Kanskje ikke like kul å se på som FMF, men lyden er og prisen er deretter helt rå. Så den nye biken min. Tenkte jeg skulle lage en liten vlogg i dag, kjøre litt grus. Det er 17. desember, og det er masse is og drit overalt, så vi får se hvordan det går. Men jeg tenkte i hvert fall å hive meg ut på, og... Ingen som gidder å se på en video hvor jeg står og preker ved siden av sykkelen. Så kan jeg egentlig bare fyre en gang og prøve å komme seg gårde. Jeg kjører jo fortsatt med denne mikken på GoPro-en. Så det er litt sånn bob-bob-lyd kanskje. Ah, shit, her er det mye is, ass. Jeg har piggdekk liggende til nå, men på felg. Men jeg har ikke prøvd dem enda. Det har ikke vært nok is på vannet enda. Det har ikke vært kaldt nok. Og nå er det 7 grader ute. Og all snøen på veien har smeltet, så da er det bare å få kjørt med en gang, altså. Åh, det er glatt, ass. Skal vi se, da. Her er det jo bare is. Oh my lord. Går det an å få kjørt over her, da? Uten å bare spinne. Jeg tenkte jo, planen min var jo å kjøre litt med de enduro-felgene før jeg... Kjøp meg supermotorfelger. Jeg har jo selvfølgelig tenkt å bygge om den her til supermotor. Men det er ikke noe vits å gjøre det på vinteren. Det blir liksom ikke så mye kjøring på veien uansett. Så er det bedre å kjøre med de knastedekka som sitter på. Og så bytte til supermotorhjul når sesongen begynner. For det er jo ikke sesong nå. Oh my lord. Det er det ikke. Jeg tenker vi kjører ned her, ut på veien igjen. Og så kjører vi over på andre siden. Den her har ikke reklusekløs på heller, det hadde jeg på huskarna. Ja, morgen, ja. Jeg vet ikke, jeg ble aldri glad i huskarna. Jeg fikk aldri helt... Jeg fikk aldri helt filen på huskarna. Da, jeg vet ikke. Jeg fikk liksom aldri helt smaken på den. Kom igjen da. Og derfor gikk jeg tilbake til KTM da. Jeg vet ikke. Huskårene var liksom ikke bare min greie, altså. For å si sånn. Det er varmt nok ute. Kjører du sånn som det her. Så blir det fader meg varm, ass. Holy moly. Og ja, nå savner jeg reklusiv clutch. Nå skal jeg gjerne ha det. Vi kjører til det neste stedet jeg har tenkt å prøve. Litt lenger bort. Opp en sånn annen grusvei. Der har jeg jo kjørt i flere videoer før. Jeg er litt redd for at det er mye is på veien der, men vi kan stikke bort og se. Det er mye is her også, vet du. Jeg tror ikke det er noe morsomt å kjøre innover her, skal jeg være ærlig. Vi prøver å få snudd her, da. Og det her er grunnen til at jeg har på sløgg plast. Fordi jeg tenkte å bruke litt sånn offroad. Det er ikke noe vits å ha på ny plast når du skal kjøre sånn som det her. For da blir plasten bare stygg og jæklig med én gang. Det er så deilig å kjøre igjen, altså. Dere aner ikke den der PMS-en, parkert motorsykkelsyndrom. Den kikker hardt inn, altså, hvertfall når du jobber på en motorsykkelbutikk. Da har du lyst til å kjøre sykkel hele tiden. Det er deilig å kunne kjøre litt.
Fun fact, her borte bodde jeg og Vilde, vet du. Før vi kjøpte hus, da bodde vi der borte i det gule huset der. Det ingen som vet. Jeg vet ikke om dere har fått med dere at det har kommet en ny Yamaha MT-09, eller det kommer en ny en i 2024. Kommer det generasjon 4. Den blir vesentlig mer aggressiv enn den tidligere. Jeg hadde jo en 2022 før det, og det er 2019. Nå er planen å kjøpe en 2024. Jeg er ikke helt sikker på om de har gjort det riktig med å gjøre mer aggressiv. Styret blir vesentlig lavere, fothvilerne blir lenger bak og høyere opp, så blir det automatisk fra der til litt mer, ja det var litt dårlig da, men det blir mer aggressiv da, fremover ned, litt mer den, hva skal jeg si, street-trippel-filen da kanskje. Så det blir spennende, det blir en veldig, veldig spennende sykkel, nytt display, nye bremser, nye dempere, du får en track mode på SP. Det blir veldig spennende. Jeg gleder meg til å prøve dem, og forhåpentligvis så blir en 24-modell MT-09 på meg. Jeg må jo ha en til. 09 er jo... Ja, jeg er helt frelst. Jeg har MT-09, og det kommer jeg aldri til å være. Så vi får se. Det blir spennende, det blir spennende. Jeg har jo Seeberg 600 F nå også. Den lurer jeg på om blir solgt. Jeg gidder jo ikke ha den og den her og en MT-09. Men det er jo litt sånn, jeg må ha en EXE, en herresykkel, og så må jeg ha en vanlig veisykkel, turesykkel. Så vi får se om det blir 24 MT-09, jeg vet ikke hva dere tenker om den. Jeg synes i hvert fall den virker litt fet da. Så har jeg jo en sånn en, en Ioniq 2019-modell rød. Og så har vi Outlanderen, så vi vurderer litt om vi skal selge Outlanderen og kjøpe oss noe annet også. Vi har fått nesten se den litt. Nå blir det jo bomringen svaret på, så vi burde ha to elbiler egentlig. Ellers så må jeg kjøre Outlanderen, og jeg treffer jo ikke bomringen, heldigvis. Jeg har lyst til å prøve den der på Rudskogen nå, jeg. Egentlig. Jeg har en plan, jeg har en visjon om å lage mye mer videoer i 2024. Så vi begynner allerede i desember. Må prøve å oppgradere lyden, prøve å gjøre litt mer ut av det. Så håper jeg dere fortsetter å følge med, og håper dere synes det blir gøy. Altså nå som jeg har den sykkelen her, så tror jeg det blir veldig moro i år. Så mye bedre enn Husqvarna'n, jeg er fornøyd. Så må vi bare få på noe svart plass, noe dekaler, så blir det kjempebra. Så veldig bra. Takk for at dere så på, så ses vi igjen. Ha det bra. Morgen. Nei, nei, nei. Det har jeg.